Vi håper jo snart vi skal få en liten Isak sånn etter skriften. Og Isak, det betyr jo latter, så. Ja, vi er nå i Ås for å besøke Abraham. Skal høre litt hvordan det går med ham. Og ja, det er nå 2 år siden sist vi var her og snakket med ham. Så det blir veldig spennende å høre litt hvordan det står til da. Hvordan går det med deg? Jeg kan ikke benekte at Saras bortgang har vært veldig, veldig tungt for meg. Men jeg heldigvis... Isak her, og han er bare 2 år, men han prøver så godt han kan å være med og hjelpe til i huset. Det har absolutt vært noen veldig vanskelige dager, og noen dager som jeg ikke er så veldig stolt over. Jeg savner jo Sara, jeg gjør jo det. Men jeg klandrer ikke Gud for det, fordi at jeg vet at Gud er god, og han er ikke en tyv som stjeler. Så derfor ønsker jeg å lære Isak opp i skrifter, og da lese for han hver kveld fra Bibelen. Nå lengtet hun etter hokarene der, de som hadde lem som esler og sæd som hester. Jeg fikk jo ikke beholde den gamle jobben min. For sjefen min, han pensjonerte seg, så jeg ble nødt til å ta over hans jobb, og det betyr mye mer arbeidstime og mindre tid til Isak. Har du truffet noen nye? Nei, ikke enda, men jeg håper Gud har noen i vente for meg. Jeg ønsker jo at Isak skal vokse opp med mamma. Men der ser jeg klokka mye, så nå må jeg og Isak på jobb. Du og Isak? Ja, jeg synes Isak er litt ung for barnehagen, så jeg har han med meg på jobb. Han kan ikke være hjemme alene.